Noen må lage mat fremover, og det tror jeg vi fortsetter med. Men å være heltids gårdbruker på Simestad, det tror jeg ikke er mulig. Vi er nå på gården Simenstad i Ringsaker, gardsnummer 138, bruksnummer 1. Her kom det en kar som heter Sigmunder og slo seg ned og ryddet eiendommen på ca. 1500 år siden. Den eiendommen har også bevart veldig mange formfunn. Vi har altså 14 gamle redskaper fra yngre jernalder. Det er redskaper som både brukte av menn og kvinner. Og det er også oppbevart en del diplomopptegnelser fra denne gården. Fra både 1300- og 1400-tallet, og viser at i middelalderen så var det i hvert fall minst to bruk her på Simenstad. Gjengjeldsmanntallet, som da ble satt opp i 1528, da var en brukeren her, hette Eivind. Og i den første fullstendige skattelisten vi har bevart her fra området i 1604, så er Simenstad taksert som en fullgård. I skattelisten ute på 1600-tallet, i matriklene til 1647, så er eierne av denne gården her oppgitt å være borgerlige, altså bor i byene og eier gårder som leilendingen driver. Og det er litt uvanlig, for på den tiden så var Hamar-biskopen ute etter sånne gode, sikre kønngårder som da Simenstad er. Men her ble det altså borgerlig eier og ikke kirkegods. Det var også da midt på 1700-tallet to husmannsplasser her, og bygdesag, men bygdesaga den ble nedlagt før 1750, så det er senere bygd opp en bygdesag, men ikke kontinuerlig fra 1700-tallet. Simenstad ble antagelig selveiegods i 1689. Vi har nemlig bevart en stein med initialene til daværende eier, som er fra 1689. Den eiendommen ble altså da i 1771 kjøpt av en kar fra Svennes i Biri. Han kom her med yngre sønn på Svennes og kjøpte da Simenstad i 1771. Og denne familien har vært her på gården helt til i dag. Nåværende eier er altså samme familie, men det er ikke rett nedstigende eierrekke. Det har vært nevø og onkel og slik, men altså samme familie som sitter på Simenstad siden 1771. Gisle, hvordan var det å kjøpe en slektsgard? Ja, det er litt spesielt, men jeg var vel en av de få som hadde muligheten til å ta over den gården. Jeg kom her våren 79, jeg var vel litt her 77 og hjertet til at onkelen min etter landbruksgårdet. Og så flyttet jeg til 79, og så tok jeg over da ved årsskiftet. Og da var det også en trend at vi skulle ha mjølkeku på flatbygden, som det heter. Så da sluttet jeg, men sluttet ikke med dyr. Jeg har fortsatt 30 kuer, men da er det ammekuer, kjøttfe. Det er flere av disse Simenstad-gardbrukere har vært driftige karer, blant annet en som var med å anlegge tegelverk på Alm i Brøttum. Det er slik at en stor hedmarksgard trenger en del arbeidskraft, og her på Simenstad var det i 1801 fem husmenn. Det var egen husmannsgren for så vidt, og disse husmennene de gjorde noe mer enn bare delta i arbeid på garden. De hadde også visse håndverksbakgrunner. Og her på Simenstad har vi både snekkerbakken og skredderstuen som navn på husmannsplasser i en gren som ligger litt ut av tunet her. På 1800-tallet så var Simenstad en blant de 14 beste garda i Ringsaker etter Skyldmarka. Og i 1869 så fikk amtsgartneren her et oppdrag fra daværende bruker om å anlegge en park her. Denne Simenstad var jo også et populært samlingssted i mellomkrigstiden, for da var det altså en skibakke her. Simenstadbakken og Simenstadjordet var et hyggelig treffsted om vinteren for folk som ville enten gå på ski eller hoppe på ski. Dagens eierpar, Britt Skurdal og Gisle Bråstad, de har satt gården i veldig god stand og bruker mye tid på å gjøre dette til sted, for man kan ha både god mat og god fest. Det er en gjestegård av høy kvalitet. Du kom til en gård med møtta med gamle hus. Ja, gamle hus. Var det håpløst? Nei, jeg har støtt litt gamle hus. Det er som du sier, når du sitter med mye bygningsmasse, så må du tenke deg om. Ja, du bruker et uttrykk, du må skynde deg langsomt. Vurdere, og så må du sove på ting, og så tar du avgjørelser etter hvert. Og så du kan ikke gjøre alt på ett år, du må bruke en hel generasjon.
Du, disse gamle husa, synes du det er mye å ta vare på? Ja, det er det. Det er travelt hele tida. Men jeg synes det er givende. Og det at oss tek imot gjester her, det er med å inspirere oss, for da får oss mulighet for å dele kulturarven med andre. Og da synes jeg det blir mer meningsfylt å bruke tid. Bruke så mye tid da, på å ta vare på. Her er det bare koselig. Og gulvet her, det er faktisk gjort i vår tid. Du, det har vokst på seg. Det er jo noe som skjer her hele tiden, Britt. Det man prøver da, når man skal ha det til som arbeidsplass og levebrød. Og jeg trivs veldig godt med det. Jeg synes det er en forbrukt herlig seg selv. Det er så variert dette her, og det er både praktisk arbeid og huggearbeid. Jeg synes det er koselig å ha folk her og fortelle om denne garn, fortelle om kulturhistorien her, og området og om Prøysen, og fortelle mye om maten da. Med rødost, som jeg sier, da, brunost på. Men nå er det bare smør. Jeg har tenkt at det passer best at epledrikken. Jeg er jo veldig opptatt av mat. Av mat som hører hjemme i nærheten av garn. Ja, jeg synes jo det er noe spesielt å kunne gå ut og hente de urtene du skal ha, og salat, og bruke bær og frukt, og kjøtt, produsere en gisler. Da. Så det hører jo med når vi har gjester her, at oss da serverer, har meny og serverer mat som har tilknytning åt garn her. Maten er veldig sentralt her på Simenstad, det er jo overalt, men interessen min er jo stor da, lidenskap i forhold til mat, men jeg har jo lidenskap i forhold til gamle hus. Når man er gardbruker, da må man passe på å ha kjæringa ute i fast arbeid, har jeg sagt. Jeg vet det var en trønder som sa det at, han sa da at naboen sin, men hvis man må ha to, da må det ha gått for langt, sa han. Men det var lurt, ja, altså, om man må ha egentlig to kjæringer ute i fast arbeid, men nå har kjæringa mi vært å være hjemme da. Men du har skapt arbeidsplassen sin her. Ja, jeg er utdannet kulturhistoriker, og det har jeg faktisk fått brukt til fulle her på garn. Men kultur er jo noe som skal være levende. Og da er vi så heldige at dette er en garn som er i full drift, en gisle heltidsgardbruker, og oss bruke antikviteten og det som tidligere generasjoner hadde da. Peder, nå har jeg hørt at du har sagt ja til å overta Simenstad. Ja, det har jeg. Hvorfor det? Først og fremst er jeg jo altså, veldig glad i det stedet her. Altså, når jeg er ute og reiser, så er jeg jo hjemme, savner jo veldig hjemme også. Fordi jeg trives veldig godt å bo her. Liker veldig godt plassen her og det her. Og så er det muligheter. Mor driver nå i dag med gjestevirksomhet. Far er gardbruker. Men det, jeg har ikke tenkt å gå akkurat veien der. Men det er som far sier, det er verdens fineste boplass. Men du, det er veldig mange som ikke har noen som vil overta garda sin i dag. Hva kommer det her, tror du? Det er for mye å ta over. Det er rett og slett for stort ansvar å skulle belage seg på og skulle ta over garn. Jeg må vel innrømme at Peder er jo like godt å være ihop med folk og like godt å være vært, så jeg blir ikke overrasket om en kanskje går den retningen.